På bildet så ser dere Benito Mussolini på høyden av sin makt. Vi skal se på fascismen som ideologi, og da spesielt reflektere over hvordan ideologier og tankesett på 1900-tallet og fram til i dag har bidratt til undertrykkelse, terror og folkemord som holocaust. I tillegg skal vi se litt på hvordan historien formidles. Vi skal reflektere over hvordan fortiden brukes av ulike aktører og drøfte hensikten med denne historiebruken. Nå ser vi litt på krigens virkninger. Altså, første verdenskrig den endret jo da de tradisjonelle politiske ideologiene og skapte nye varianter som for eksempel fascismen. Og den russiske revolusjonen den rystet jo befolkningen i Europa, og den revolusjonære appellen om revolusjon overalt, også i Europa, det utfordret også de demokratiske institusjonene. Og selve fredsbetingelsene i Versailles, det sikret jo for så vidt seierherrene, men det skapte da nye konfliktlinjer og hevn hos enkelte. Som noen partier, nye partier da, visste å utnytte. Her ser dere et europakart som viser disse tendensene da. Altså, du har det første er da fascismen i Italia og kommunistisk maktovertagelse. Franco og nazismen er jo også med og påvirker det store bildet i Europa da. Her ser dere en sivilkledd Mussolini med hans svartskjorter etter marsjen i Roma. Og man kan kanskje stille seg et spørsmål om hva var mulighetene for Italia, og kanskje vi snakker om det beste av to onder. Italia var jo mot slutten av krigen med på ententemaktene. Og til tross for at de deltok, så følte italienere selv at deres bidrag ikke ble innfridd da, til tross for deres kamp mot Østerrike-Ungarn. Og i det politiske og økonomiske kaoset som skjedde da, etter krigen, så virker det som at de mer tradisjonelle elitene i Italia, de valgte fascistpartiet fremfor sosialdemokrater og kommunister, for å på en måte rydde opp i det kaoset som fant sted. Og det han ønsker er det vi kaller en sånn type fascistisk revolusjonær elite, som handla da i folkets navn. Og disse svartskjortene, det skulle være på en måte sånne type kampgrupper som gikk foran, og mer eller mindre fritt kunne slå ned ulike tilløp til streik, revolusjon eller annen uro. Og det er for så vidt de konservative støtte da, til fascistene, eller at de lar dette skje, at denne fascistiske revolusjonen får mulighet til å vokse i Italia. Og selve volden i seg selv, og volden mot unasjonale elementer, det ble legitimt. Sånn at det her, de lar det skje, altså politi og øvrige myndigheter så gjerne bort fra denne fascistiske voldsbruken, fordi de trengte de til å hindre en eventuell oppblomstring av en kommunistisk og revolusjonær arbeiderbevegelse. Her er et annet bilde av denne marsjen i bakgrunnen. Fascistene til makten. Som følge av politisk uro og generalstreik, så starter Mussolini og hans svartskjorter denne marsjen mot Roma i 1922. Altså, det er politisk kaos, det er
uro og generalstreik. Og det er for så vidt denne trusselen om voldsbruk, og kanskje litt den der blinde troen på at Mussolini skal rydde opp, som baner vei for Mussolini som regjeringssjef. Og når han kommer til makten, som er ganske sånn på tynt grunnlag, så stopper jo all mulig kritikk, fordi de går etter de som da kritiserer fascistpartiet. Og i 1925 så opphører for så vidt egentlig demokratiet i Italia. Mussolini han utfordrer på en måte parlamentet og hører, altså, liksom for å stoppe kritikken. Da. Og det virker som at de italienske elitene aksepterer dette prosjektet til Mussolini. Og nå står han kun ansvarlig overfor kongen. Og veien videre er jo at de bruker denne makten for å sikre kontroll over hele Italia. Så nå blir de det eneste tillatte partiet, for de skal liksom da representere alle på sett og vis, da, sånn som det legges fram. Men det samme gjelder jo også blant fagforeninger, og økende sensur stopper jo da de kritiske røstene mot da dette nasjonale prosjektet som Italia nå legger opp til. Her ser det igjen Mussolini i Milano i 1930. Det er jo viktig å stille seg det spørsmålet, altså hvorfor fascisme? Fordi det har en, kan si, en appell også i dag, tenker jeg. Altså det skjer, eller en variant av det i hvert fall vil skje, når land står overfor store økonomiske og politiske problemer. Og det setter demokratiet på prøve. Og hvis kan si, opposisjonen for så vidt mister litt politikerne, og for så vidt også i kriser, så er det på en måte bare dårlige løsninger. Og da kan man spille på da demokratiets manglende evne til å løse de problemene. Og det gjør det fristende for folk å støtte noen som rydder opp, en handlekraftig leder, Som viser til fortiden og kan si, de gode tidene. Men i realiteten så overgir man da all makt til enkeltpersoner eller enkelte partier. Hva kjennetegner den italienske fascismen? Jo, du kan si, de ønsker en sterk stat, sånn at denne kan si, nye ideologien da, den henter kan si, kommunistene, eller i hvert fall fra venstre siden, da, den der tanken om en kollektiv og sterk stat. Men det er en person, eller en fører i Italia, Il Duce, som skal lede massene gjennom en nasjonal revolusjon. Altså frem til stormakt, altså de blir en stormakt. Siden det var så store si, konflikter i arbeidslivet, så innsetter man korporativer. Altså det er på en måte et tvunget samarbeid mellom arbeidsgivere og arbeidstakere. Men det er liksom en autoritær versjon av det. Dette her er også si, sentrale, mer sosialistiske ideer. Alle parter i arbeidslivet ble tvunget til samarbeid og produksjon, altså etter statens interesser og i realiteten da altså førerens interesser og partiets interesser. Den er på en måte moderne, men den er også tilbakeskuende. Og idealene ligger i fortiden. Og den elsker kan si, uniformer og enhet og militære verdier. Og selve volden i seg selv var på en måte en sånn viktig element for å både disiplinere og herde da menneskekarakteren. Så de brukte vold, og det ble på en måte da en legitim praksis.
Og målet var en sterk og forent moderne italiensk stat, fri for klassekamp. Og i det så ligger det en sånn kamp mot da den internasjonale kommunismen. Og det skjer i Italia, men etter hvert så skal det på en måte være en stor kamp som gjelder, kan si, alle typer fascistiske partier i Europa og for så vidt verden for øvrig. Fascismen i dag. Vi ser jo at fascistlignende partier vinner oppslutning i Italia. Du kan si fascismen i den opprinnelige form, den faller jo for så vidt med 2. verdenskrig og Mussolinis fall. Men ideen blir ikke borte. Den har liksom ligget der bestandig, men har vært et mindretall. Men det vi kan si er at de fascistiske kreftene har fremdeles appell i samfunnet i dag. Og da mener jeg altså spesielt som enkle og mer sånn populistiske løsninger ved misnøye med det politiske systemet. Altså, det er komplisert og vanskelig å drive et demokrati, for det krever på en måte en aktive deltakere. Og når det går dårlig, så er det lett å ty til de enkle løsningene som ikke nødvendigvis løser noe. Og det her skjer spesielt i land under press, der det er nød og knapphet på goder. Og da kan gjerne slike fascistiske løsninger framstå som fristende. Og fins fascismen i dag? Det bildet du ser bak der, er jo da den nordiske motstandsbevegelsene som bruker da sånn fascistiske tegn. Her er det T som gjelder. Men vi ser jo, kan si, økende sånn symbolisering fra fortiden da, i mer høyrepopulistiske grupper. Og da vil det kanskje være interessant å tenke litt over dette her. Altså, finnes det statsledere eller politiske partier i dag som er villige til å innskrenke demokratiet i nasjonens, statens eller partiets interesse? Diskuter dette her litt, tenk litt over, og diskuter litt det dere ser rundt omkring i verden i dag.